The far north on Norway's continental shelf features big distances and little infrastructure. A steady northward move by the petroleum industry will present new challenges for transport and rescue capacity. De tingene som vi mest opptatt av når det gjelder den lange avstanden i Barentshavet, det dette med å få helikopterne trygt ut til de ytterste plattformene, og så å ha en god løsning underveis for redning dersom helikopteret skulle måtte nødlande på sjøen. Rescue needs are covered today in two different ways. The Air Force's 330 Squadron has a Sea King helicopter stationed at Banak near Porsenga. Statoil and ENI, operators for the Snøhvit and Goliat fields, have an all-weather search and rescue helicopter in Hammerfest. Noen av blokkene som kan bli lyst ut nå ligger relativt langt ifra land. I verste fall i den sørøstlige delen av Barentshavet, helt opp mot nordøst, så er det jo kanskje snakk om i verste fall opp i 260 nautiske mil. Og det er i utgangspunktet ut forbi den rekkevidden som helikopterene som vi har per i dag klarer å fly uten å fylle drivstoff underveis. To serve the most distant blocks, a stopover will probably be needed on a ship or installation. Johan Castberg, which lies halfway between the mainland and Bear Island, will be an option for the western part of the area. But the northernmost blocks in Barents Sea southeast need a different solution. Det finnes vel ikke så veldig mange alternativer per i dag. Den ene blir vel egentlig å sette på flere drivstofftanker på de helikopterene som vi har, men det tar jo vekt, og da må du redusere antall passasjerer. Det andre alternativet, det vil jo være å lande underveis, og så fylle drivstoff, og så fly videre. Gjør man det, så må man ha et helikopterdekk som ikke beveger seg for mye, og det vil jo være veldig vanskelig med et fartøy. Det hadde jo vært kanskje billigere å ha et fartøy liggende der oppe, og så lande på det. Men etter all sannsynlighet så vil det være fornuftig å gjerne ha en annen rigg underveis, slik at hvis man kan kombinere når man borer på de ytterste blokkene, at man også samtidig gjerne borer på en av de blokkene midtveis mellom de ytterpunktene og land, at man gjerne kan bruke det som en stasjon for å fylle drivstoff. Det vil nok kunne være en måte å løse det på. Det som også en utfordring med den lange avstanden der, det at det lite infrastruktur der oppe, og så dermed så blir det lite ressurser langs veien hvis helikopteret skulle måtte nødlande på grunn av feil ombord. En ting er en ulykke, men det som vi ser fra tid til annen, at det er noen situasjoner der de velger å sette helikopteret på sjøen på grunn av en eller annen situasjon ombord. Og det er lite ressurser for oss å plukke opp menneskene i den sammenhengen der. Sånn at det er et av de områdene vi kommer til å se på som en sånn stor utfordring. Det er rett og slett å redde folk langs den lange ruta, pluss å kunne fly det effektivt med mange passasjerer ombord. The PSA will be pursuing a project to assess the necessity and effect of collaboration on emergency preparedness a long way out to sea, particularly in the Norwegian and Barents Seas. This will look at such issues as reducing risk for medical evacuation, evacuating facilities, and rescuing people from the sea. Samarbeid er i hvert fall løsningen her. Det er operatørene må gå sammen og så legge opp boreplaner der de tar og borer brønnene etter hverandre. Sånn at du har både rigger som befinner seg i en mer eller mindre midtveisposisjon, og rigger som befinner seg ytterst ute, slik at du har muligheter til å fylle drivstoff underveis hele veien. Og at vi ikke ender opp med en situasjon der vi har rigger som blir sittende igjen alene ytterst ute i dette området.